Yes. Hører at den er ordentlig, da. Hører at den er ordentlig, da. Ja. Ja, det var hun, ja. Lillian Hart. Morra til hun, lille jenta. Big Bang er nice. Begynner å få litt sjuke spacesuits og sånn som jeg finner. Ok, da er vi good to go. Bare se her. Get cash location from the Dumas. Husker ikke helt hva de snakket om sist, men det finner vi ut da. Kuker seg hele tiden, liksom. Kuker seg hele tiden, liksom. Aimpoint reached. Orbit stable. Får ikke lov å bare jumpe dit. Mens jeg ble skutt på. Nice. Så jeg må dra til Sagan først, da. Jeg får tydeligvis fortsatt ikke lov til det. Jeg må gå rundt, liksom. Ok. Jævlig kronglet da.
Der. Ikke nå, liksom. Ikke nå, liksom. Jo. Ikke nå, liksom. Jo. Ikke nå, liksom. Altså. Jeg får jo ikke spilt spillet, fordi mikken driver og blinker på grunn av spillet her. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, ass. Excellent. We know where the cache is now. I know the type Valerie uses. It'll be very secure, and if you trip the alarm, it'll send a distress call out. How many reinforcements can we expect? We can count on at least one ship being within range. Maybe two. Valerie has more robots than men, so expect hard targets. Nothing we can't handle. It's time we deal with Valerie once and for all. But...
Jeg får ikke lov å jumpe dit, så er det sånn, fordi det rødt. Altså, jeg skjønner ikke, ass. Så jævlig teit. Dromas 3. Jeg må sove også. Get that XP. Ja, der funker den. Ja, der funker den. Og så se nå, når det blinker. Så jævlig! Liksom, det er det spillet her som gjør det, liksom. Liksom, det er det spillet her som gjør det. Prøv game capture igjen, da. Funker ikke det heller nå? Jo, der ja. Det er jo helt sykt at det spillet skal klare å fucke opp mikken, liksom.
Må jeg bare dra den ut og inn. Hver gang den blinker, så må jeg dra den ut og inn. Jeg skal bare se, ass, om jeg kan laste ned noen driver eller noe sånt. HyperX Quadcast. Driver. Det skal alltid være noe piss, ass. Altid være noe, liksom. Jeg finner ikke noen driver, eller det. Det var noen som sa at det hjalp å sette ned grafikken på YouTube, husker jeg. Så vi får prøve det, da. Selv om jeg ikke har noe problem med grafikken. Fashioned secret door. Damn. Såpass mange. Ingenting. Sinnssyk damage på den når den får seg.
Hey, level 32. Det er den. Å nei! Altså, jeg kan jo ikke spille sånn her, at jeg må, den blinker hele tiden, liksom.
For det går faktisk ikke. Da det liksom ingenting på... Vet ikke om det kanskje hjelper det. Vet ikke om det kanskje hjelper det. Jeg skjønner liksom ikke hvordan det mulig å programmere et spill som klarer å ødelegge for mikrofonen din, liksom. Jeg synes det litt sykt det å klare å få til det. Space is dangerous. All sorts of places had to be abandoned. A good old-fashioned secret door. Kinda cool. Ser vi om det skjer noe nå. Jeg måtte bare endre sånn at jeg ser chatten nå. Gunnar der er litt sånn unaccurate, ass. På distanse. Going down.
De har jævlig syk damage. Jeg tror at den blinka, jeg vet ikke om ikke den funker engang igjen nå. Men det i hvert fall ikke very hard. Det virker som at det er easy plutselig. Testas. Hallo? Hva er det? De har damage. Hvorfor tåler han så lite? Den tårte jo så mye i sted. Hallo? Hallo? Ja, det funker. Det var weird, ass. Det er jo ikke very hard det her. I stad tålte de 10 ganger så mye jo. Spillet her er så bugga. Ok, de der er litt verre. Skjønner ingenting, jeg. Bra at mikken funker, da. Faen, for et sykt mission.
old-fashioned secret door. Nå tåler de ingenting. I stad tålte de så mye, de der, Kanskje det var bugga, da. Så dem tålte for mye. Og det gjorde at lyden var fucka. Ja, de har sinnssykt damage den da. Oi, oi, oi. Hun bare sitter inne der. Nei, nei. Trykker alltid feil der. Nei, den blir med skipet tilbake igjen. Lattes. Men det virket som å restarte spillet fungerte da. Så får bare gjøre det neste gang det skjer noe sånt. Never mess with the code. Jeg har en teori om det, at det kanskje når siden de tålte noe jævlig i sted, at det gjorde et eller annet at det er bugget, at det er noe sånn der... Er det noe?
Skyter han i giftgreiene? Oh ja, det den der... Den som ikke dreper folk. Den som bare hemmer dem. Ah, det er du som skyter meg. Å, jævlig! Åh, du der har jo helt sinnssykt damage, liksom. Hvis vi hadde fått lov å skyte en burst med, så hadde jeg vært det. Sånn som hun der! Fy faen for en fight, dette her er helt sykt moro. Skulle vært mer av det her, ass. Ligger der og skravler. Var det Valerie? Nei. Nice da. Sam has had a lot to say about you. Cora speaks about you a lot too. I still can't believe you brought her with you. You'd still be at Victor compound if it weren't for Cora. You don't give her enough credit. Well, I didn't know that. I'll have to talk with her. And maybe Sam too. So I'm sure Sam's told you all about me. Go. You're under arrest. Oi. I'm sure we'll talk again. En lonely motherfucker som tør å fighte oss, liksom. Etter vi har slakta så mange av kameratene. Ah, ja. Baller på den, det er det i hvert fall. And it's over. I could see why they were eager to recruit you for the Rangers. Sam says you're incredible. I can see why. I'm just glad everyone's safe. For now. I swear the bad guys never sleep. We need to talk. I mean, really talk, Lillian. Maybe somewhere private? No, I might need a little... Damn it, emotional support, all right? You really need to hash this out once and for all. Ain't that the truth? If you want to fight in front of your friend, I'm ready. I know you don't approve of Cora being with me. Don't you see why? If you keep this up, she could get hurt or killed or worse. Yeah, but she hasn't. She's been safe. I've been keeping her that way her whole life. And she's not a little girl anymore.
She helps keep me alive, too. Hey, back me up here. Just keep speaking from the heart. This is good. I am. I will. Listen, I think it's a mistake. It keeps me up at night. But I'll make my peace with it. All right? Listen, all this... It has to stop. Like, every time we talk, it makes me want to punch a wall. I don't want to be mad at you. I really don't. Lillian... I don't know if what we had was ever love. But we used to like each other. We need to get back to at least being civil. For Cora's sake. Need to start fresh, let all arguments go. As long as you keep talking like this, you can get over it. Communication is key. It's hard, but you're right. Isn't this good, Lillian? Yeah, it actually is. If we were going to be really honest here, Sam, Cora and you, we were always together, back when we were a team. Cora would follow you everywhere, like a little adoring dog. Just felt out of it long before we separated. Lillian, No, Sam. I need to get this out. Some deep shit going on. I take that out on you. Sorry, all right? That's messed up. That takes a lot to admit. Thank you. I know. It's my fault too. Truce? But I need something, Sam. I need to see my daughter more. These messages just hurt. They're such a tease. And she misses you. But Lillian, the last three times we planned something, you bailed twice. Twice. Every time you do that, it destroys Cora. And I'm the one that has to deal with it. Maybe with some baby steps you can get there. Lillian is a big part of Cora's life. She needs to see her, even if it hurts sometimes. Sure. That does make sense. Maybe you can have Cora for a vacation or something. You gotta have, like, years of shore leave banked. Oh, God, thank you. Thank you. And Lillian, you know I care for you. Det er sjukt at jeg kunne endre outcome til dens oppdragelse av ungen. Look, it's none of my business, I know, but you need to put yourself out there. And there's bound to be someone, hell, lots of someones, that would be thrilled for the complete Lillian Hart badass ranger package. Actually, I know a certain person on Neon. Oh, stop. I'm just saying. There are people that would do right by you. There's more to life than rangering. I'll think about it. Jalen, det er jo en... jeg tror det er en ranger, det også. En dame. Jeg sier det. I think a certain Jalen may be getting lucky. Oh my, you're terrible. Oh, that was priceless. Eller er det en dude, kanskje? Nei, ta faen. Sam, you're a good dad. I know I don't say it enough, but you are. But there is more to life than being Cora's father. So same advice to you. Find someone. Maybe you already have. Well, aren't you just loving the turnabout and fair play nonsense? See you around, Sam. See you around. So you see why I like her? I mean, we were never a good fit. But Lillian's good people. She's the best.
Well, maybe not the best. Jeg hadde jo ikke noe annet valg da, og enten det eller si noe dritt, liksom. Really good. So listen, in Aquila City, there's an old haunt of mine. On a balcony near a good old statue of Solomon. Haunt? Hva betyr det? I want to show you. And have our own okay. talk. Okay? And maybe figure out a way to repay you. Jeg må bare slippe inn katten her. Den driver og hopper opp på vinduet her.